en fjott uansett hvordan du snur deg vende på deg. Skål for den. Det jo så galli egentlig også. Hæ? Ærlig talt, det riktig. Blæh. Cheerio, my favorite. Skål. Have you film enough? Du, skal ikke vi skade deg? Ja, bare sånn at så, så det er klart, så har vi jo bedt det. Det er bonus vi gjør en klaps ut fra brua med jernvei i dag. Er det bonus? Yes. Oh, there is a bonus round! Ja, og hvis jeg ser noe forhånd, så jeg får lov med kranen der og filme det i tillegg. Hei, min lille hjortekalv. Ui. Han har gjort det for gammelt og drikket seg full, altså. Hei, da er det gammelt og kjenner en kjedelig person. Og kjenner en kjedelig person. En person? Ja, uten jeg ikke drikker det. Jeg synes det moro da, altså. Ja, men derfor du tusen, så er det ikke nei, ja, jeg synes jævla moro det, altså. Nei, gjør seg veldig bra hvis du tar av lyden. Sitte av og være edru. Du så meg fort i fjeset, jeg hadde noen nykler. Kjøre på folk, og så gi på litt, skremmer dem. Det synes jeg er moro. Jeg tror hele verden.